manualene over hodet her, strekker ut I albeleddet, holder albuen på samme sted, jobber manualene ned mot hodet, 90 grader I albeleddet, opp igjen og strekker ut. Fortsetter her. Kontrollert. Så du skal ikke jobbe I tempo. Her gjøres alt med kontroll. Solide repetisjoner. 10 ganger sammen. Da kan du legge deg ned. Plukk opp manualene. Strekker ut over hodet. Sterk kjerne nå. Og vi jobber bakover med manualene. Og strekker ut. Yes. Forsøker å jobbe I samme tempo. Ja, kom igjen. Tredje. Fortsett, fortsett, fortsett. Fire. Hvordan går det? Hei, fem. Ja, jeg kjenner at den utfordrende. Seks. Kontroll, kontroll. Sju. Fokus. Åtte. Vi har to til. Vi har to til. Ni. Siste repetisjon. Der ja, strekker ut.